Når vi åpnet for 5 år siden, startet det hele med en tilfeldighet. Vi kjøpte konkursbo, som vi ikke trodde vi skulle få. Plutselig så satt vi med et enormt svært lager med varer som vi var nødt til å realisere. Nå er vi blitt 46 butikker, som er fra Kirkenes i nord til Mandal i sør. De fleste andre kjeder, de har interessekonflikter, for der er noen som tjener penger på bekostning av andre. Sånn er det ikke her. Der er ingen sentral som skal tjene penger. Vi investerer ute i de ulike lokasjonene på lik linje med de lokale driverne vi investerer sammen med. Og det er der ute vi skal tjene pengene. Tjener ikke de penger, så tjener ikke vi penger. For at vi skal kunne klare å håndtere den varemengden med minst mulig mennesker, så er vi det første selskapet i verden som har klart å skanne hele palla med hjelp av radiosignaler på hvert enkelt individuelle produkt. Og det gjør at vi kan få en utrolig effektiv og rasjonell drift på lageret. Det er ekstremt viktig for at vi skal kunne klare oss å vokse videre, klare å ha kontroll etter hvert som vi blir større. Det som motiverer meg, det er å skape ting. Hele tiden utvikle, hele tiden erkjenne at det vi gjør i dag, det er ikke godt nok i morgen. Vi tror at den driftsmodellen som vi har valgt er så sterk, og med bakgrunn i den så tror vi at vi blir vinnere i bransjen i fremtiden.